Ok. Vi skal begynne å snakke om rotasjonsdynamikk i dag, det vil si hva som, eller hvordan påvirkning av ytre krefter fører til rotasjonsbevegelse, og hvordan vi skal beskrive det. Men la oss først ta opp tråden fra sist og et par viktige resultater. For det første, kinetisk energi for et stivt legeme kunne vi skrive som en sum av ett ledd knyttet til en eventuell translasjonsbevegelse, der massesenteret beveger seg med hastighet V, og store M er totalmassen til legemet. Og et ledd som vi da assosierer med rotasjon omkring en akse som går gjennom massesenteret. Rotasjon med vinkelhastighet omega, og der I0 da angir treghetsmomentet til systemet med hensyn på den aksen som legemet roterer omkring. Det var den. Og så hadde vi sett på et viktig spesialtilfelle, nemlig noe som utfører ren rulling bortover gulvet, for eksempel. Da hadde vi rullebetingelsen som gir oss en ligning, og ligninger er det vi trenger for å løse problemer. Så her er altså noe som ruller bortover med en viss hastighet og en viss vinkelhastighet. Og det har en eller annen radius da. Da vil rullebetingelsen knytte vinkelhastigheten til hastigheten til massesenteret på den måten her. Og det var så langt vi kom sist. Da kan vi også skrive ned den totale kinetiske energien til et sånn legeme som ruller. Kinetisk energi ved ren rulling. Da har vi altså rullebetingelsen. Og hvis vi da ser på treghetsmomentet, det er jo det vil være på den formen her. Det vil si det her legemet her som ruller har en total masse M og radius R. Da vil treghetsmomentet være en konstant gange massen og kvadratet av radien. Hvis det her er en ring med all masse ytterst på kanten, så er den konstanten 1. Er det en kompakt sylinder, så er den konstanten en halv. Er det en kule, kompakt kule, så er den 2/5, og så videre. Men et eller annet tall gange M er i A. Det må være formen på treghetsmomentet, med hensyn på en akse gjennom massesenteret her. Så ring C lik 1. Kompakt kule, C lik 2/5, og så videre. Men det betyr at vi kan skrive den totale kinetiske energien, som da altså er en sum av translasjonsenergien for hele
legeme. Og rotasjonsenergien. Hvis vi nå setter inn uttrykket for treghetsmomentet og rullebetingelsen, så ser vi at de to ledda blir på samme form, fordi at vi har en konstant gange mr i annen for treghetsmomentet. Og så har vi hastigheten delt på radien kvadrert for vinkelhastigheten. Da vil r i annen gå bort, og vi står igjen med en halv gange den konstanten som er et eller annet tall mellom... Vel, det er et eller annet tall mellom noe lite og noe større, kan vi si. Ja, det kan jo ikke bli større enn 1, da. Nei. Men vi kan skrive det her som da en halv gange 1 pluss C gange m i annen. Så det blir den totale kinetiske energien til et sånn legeme som utfører ren rulling. Yes. Ok. Det var så langt en del om, hva skal jeg si, rotasjonsbevegelse og beskrivelse av det. Da skal vi over på dynamikk. Og vi skal gjøre litt på samme måte som med ren kinematikk og eller hva skal vi si, ren rettlinja eller bevegelse for punktpartikler, og starte med noe som essensielt er endimensjonalt. Ikke egentlig endimensjonalt, men i en viss forstand endimensjonalt, fordi at vi skal starte med å betrakte noe som roterer omkring en fast akse. Ikke kanskje en akse som står helt fast i rommet, men som i hvert fall har en fast orientering i rommet. Dette er et eksempel på det jeg mener med det. Det legemet som ruller bortover her roterer omkring en akse som står vinkelrett på tavleplanet og går gjennom massesenteret. Riktignok flytter den seg bortover, men hvis vi skal beskrive den aksen med en vektor, så er det en konstant vektor som peker ut av tavla. Og på den måten så er det vel, i hvert fall enklere enn den mer generelle beskrivelsen av rotasjonsdynamikken som vi skal komme til etter hvert. Vel, om det her er enkelt eller vanskelig, det er jo, kan jo diskuteres, men i hvert fall det enkleste vi kan starte med da. Med også essensielt endimensjonal beskrivelse da. Det vil si akse med fast orientering. Hvordan skulle vi beskrive det matematisk? Ja. Hvis jeg lager meg en enhetsvektor. Hvis vi roterer omkring en akse sånn med en viss vinkelhastighet, så vil jo det være en vektor, i det tilfellet her, med rotasjon med klokka, en vektor som peker inn i tavla. Så hvis jeg lager meg en enhetsvektor langs den retningen, så er det en konstant i det tilfellet. Ok, det er utgangspunktet, og det er den aksen her. Og her har vi vårt stive legeme som nå kan rotere omkring den aksen.
og det blir utsatt for yttre krefter. Da må vi ta for oss, sånn som vi pleier, en liten bit av det legeme, et lite masseelement. For eksempel det som er der. Så la oss kalle det M nummer I, da, som vanlig. Det befinner seg i en viss avstand fra rotasjonsaksen. Sånn. Så i figuren min litt foran aksen. Beskrives ved en vektor, og vi brukte symbolet rho for å angi den avstanden. Der har vi et lite masseelement som vi tenker oss blir utsatt for en yttre kraft. Som for eksempel ser sånn ut. Og det vil jo føre til at det legeme, ja, det kunne tenke seg at det begynte å bevege seg hvis det ikke var noe som holdt det fast. La oss tenke oss at den aksen her nå er en aksling, sånn at den eneste bevegelsen som kan oppstå er rotasjon omkring den aksen. Da vil det masseelementet få en hastighet, beskrevet ved den vektoren der. Og det må være en vektor som står vinkelrett på den vektoren fra rotasjonsaksen og ut til masseelementet, fordi at det her vil beskrive en sirkulær bevegelse omkring den aksen. Så her får vi bruk for det vi har lært om sirkelbevegelse og i det hele tatt. Ok. Så vi har altså en hastighet som vi da vet kan beskrives ved hjelp av vinkelhastigheten og avstanden fra rotasjonsaksen. På den måten der. Og foreløpig mangler vi noe på høyre siden, for det er ingen vektor her, så vi får henge på en enhetsvektor i den retningen som fører til at den vektoren der endrer, ja, dreier en vinkel i den tangensielle retningen, sånn som vi har snakket om tidligere. Så det er hastigheten til masseelementet nummer I. Og så har vi vektoren rho I. Ja, den får vi nå bare skrive som rho I gange enhetsvektor i den retningen da. Det er altså avstanden fra aksen til masseelementet. Og Fi, det er den netto yttre krafta som virker på det masseelementet. Ok, da er det minst et par måter å gjøre det her på, men la oss velge en av dem. Vi vet at når en yttre kraft virker på legeme, så vil det begynne å bevege seg, og det utføres et arbeid. Og hvis det foregår i løpet av et tidsintervall, så utføres det, eller det tilføres en effekt på legemet. Så la oss se på den effekten, som da er arbeidet utført per tidsenhet. Hva skal jeg si, tilført da. Så
Så vi skal se på arbeidet som den krafta gjør, eller som egentlig da summen av alle yttre krefter gjør på legemet. Effekt, det har vi vist tidligere, at det er produktet av den krafta som tilfører effekten, og hastigheten som legemet har. Det er tilført effekt på masseelementet nummer I. Skal vi ha hele effekten på hele legemet, så får vi nesten summere opp over alle masseelementer I hele legemet. Det må gi oss den totale effekten. Her ser vi at vi har et skalarprodukt mellom yttre kraft, netto yttre kraft og hastigheten. Det betyr at vinkelen mellom yttre kraft og hastighetsvektoren vil komme inn her, eventuelt hvis vi lager oss en rett vinkel der, så får vi en vektor der, eller en komponent om du vil. Det vil si komponenten av den yttre krafta FI langs hastighetsvektoren. Så FIV, det angir altså komponenten av den yttre krafta langs V. Så vi kan bruke den i stedet for å innføre vinkelen mellom de to vektorene. For da får vi en sum da, over alle sånne deler av legemet. Komponenten av den langs den, eventuelt komponenten av den langs den, men la oss nå velge den første da. Gange hastigheten, som vi kunne skrive som avstanden fra aksen, gange vinkelhastigheten. Ok, det må være riktig. Så har vi også lært at hvis det utføres et arbeid på et legeme, så vil det legeme få en endring I kinetisk energi som tilsvarer det utførte arbeidet. Så vi må også kunne skrive at den tilførte effekten lik endringen I kinetisk energi, og ettersom det her bare skal rotere omkring en akse, så det en rotasjonsenergi. Og det må også bli I løpet av det samme tidsintervallet. Vi kjenner uttrykket for kinetisk rotasjonsenergi for et sånt stift legeme. Hvis det har et treghetsmoment I med hensyn på den valgte rotasjonsaksen, så kan vi skrive, skal vi se, vi må ha en halv, og så omega ja. Da det uttrykket for den kinetiske rotasjonsenergien. Ok, I, ja, det nå en konstant, hvis det her en fast akse. Så det vi skal derivere her, det blir omega I annen. Og den vil jo endre seg hvis hastigheten endrer seg. Så vi får en halv I gange den deriverte av omega I annen. Ja, da bruker vi kjerneregel, eller hva det heter for noe. Da får vi 2 omega gange den deriverte av kjernen, på den måten der. Forsvant den.
Så står vi igjen med I gange omega gange endringen I vinkelhastighet per tidsenhet, eller vinkelakselerasjon. Begge deler skal være den tilførte effekten, det vil si det som står her og det som står her må være like stort. Begge uttrykk inneholder vinkelhastigheten, så den kan vi stryke. Så hva står det her da? Jo, det står at den summen av yttre kraft gange, skal vi se, det var altså komponenten der, ja. Gange avstanden fra aksen, summert over alle masseelementer som legeme kan tenkes bygd opp av da, lik treghetsmomentet med hensyn på den valgte aksen, gange med vinkelakselerasjon. Det litt sånn Newtons andre lov-aktig da. Vi har en kraft, og vi har en slags akselerasjon, ikke den vanlige akselerasjonen, men vinkelakselerasjonen. Og vi har noe som inneholder masse på høyre side her, ikke bare massen, men treghetsmomentet. Og så kommer også avstanden fra aksen, eller kraftens arm, om du vil, inn I det uttrykket. Så det her dukker rett og slett opp som en tilsynelatende viktig størrelse da. På samme måte som vi har sett tidligere at kinetisk energi, en halv mv I annen, og treghetsmoment og så videre har dukket opp som, som sentrale størrelser her. Så den her størrelsen her, den kaller vi da noe nytt. Og det kaller vi for dreiemomentet. Hvis du vil, så kan du få lov å kalle det for kraftmoment. Det det samme. Og hvis du engelsk, så kan du kalle det for torque. Og derav symbolet gresk liten t, eller tau. Så produktet av kraftas komponent langs hastighetsretningen da, og armen, eller avstanden fra rotasjonsaksen til masseelementet, det per definisjon kraftens dreiemoment med hensyn på den aksen. Og ja, med hensyn på eller om eller hva du sier, det betyr det samme, med hensyn på rotasjonsaksen. Og det altså F I V, det angir altså kraftens komponent langs hastigheten til masseelementet. Og ro I, det kraftens arm, det vil si avstanden fra aksen til masseelementet. Det vil si
Vel, der masseelementet befinner seg, det der sier vi at kraften angripes, og vi kan kalle det kraftens angrepspunkt. Det bare en definisjon, og som da følge av at vi fant at det uttrykket der er noe som dukker opp for å beskrive hvordan yttre krefter påvirker rotasjonsbevegelsen til et sånt stivt legeme, om en fast akse. Det betyr at vi kan skrive den ligningen her, som vi har utledet på vel, ganske generelt grunnlag. Eneste vi har sagt at vi har en fast akse, eller en akse med fast orientering. Vi kan skrive at det totale dreiemomentet, det vil si den summen her, er lik treghetsmomentet gange vinkelakselerasjon. Da er altså tau er lik summen over alle deler av legemet da. Der vi summerer opp dreiemomentet på alle masseelementer i hele legemet. Så det her blir det totale dreiemomentet. Med hensyn på rotasjonsaksen. Det som står her, det ligner så mye på Newtons andre lov, at vi kaller det gjerne for Newtons andre lov for rotasjon. Vel å merke om en fast akse. Du kan sammenligne. Hva er det betyr jamfør? Jeg vet ikke om det er nynorsk eller hva det er, men det er noe sammenlignet med, kan du også si. Ja, hvordan ser Newtons andre lov ut for tyngdepunktbevegelsen for et sånt legeme? Den ser sånn ut. Så vi ser at i stedet for krafta så har vi fått inn kraftmomentet, eller dreiemomentet som jeg ønsker å kalle det da. I stedet for massen så har vi treghetsmomentet, og i stedet for tyngdepunkt akselerasjonen, så har vi vinkelakselerasjon. Så det er på samme form, men med nye størrelser. Som da er Newtons andre lov for translasjon. Og det her er jo i en dimensjon. Yes. Vi kan da skrive ned et uttrykk for det arbeidet som utføres. Dersom det virker yttre krefter, og et legeme roterer omkring en akse. Vi har det sånn sett i det vi har gjort allerede. Vi så på arbeidet utført per tidsenhet, nemlig den tilførte effekten. Og nå kan vi skrive det som, hva for noe? Vi kan skrive det som det totale dreiemomentet gange med vinkelhastigheten. Hva er vinkelhastighet? Det er endringen i vinkel per tidsenhet. Så det må vi kunne skrive sånn. Da kan vi stryke DT på begge sider.
som viser at dersom det virker et dreiemoment, og legeme roterer en vinkel dfi omkring aksen, så utføres det et arbeid som lik dreiemomentet gange vinkelendringen. Det også et veldig sentralt resultat. Så det her altså arbeidet utført av dreiemomentet. Vi en liten rotasjon dfi. Og igjen kan vi sammenligne med det tilsvarende for ren translasjon. Da hadde vi at det utførte arbeidet var lik krafta gange veien eller endringen i posisjon. Eller forflytningen. Så det her altså arbeid utført av krafta F med en forflytning ds. Og vi fortsatt. Vel, det her et åpenbart et endimensjonalt tilfelle for translasjon, og sånn sett så har vi en slags endimensjonal beskrivelse av rotasjon i første omgang. Yes. Ok, hvis det her Newtons andre lov for rotasjon, det her Newtons andre lov for translasjon, da vet vi jo at vi har en Newtons første lov for translasjon, som sier at hvis summen av yttre krefter lik null, så vil akselerasjonen være null, det vil si at legemet enten forblir i ro eller fortsetter med samme rettlinja bevegelse, samme hastighet. Det som står her, det må jo bety at hvis summen av yttre kraftmoment eller yttre dreiemoment er null, så vil vinkelakselerasjonen være null. Det vil si at legemet vil fortsette å rotere med samme vinkelhastighet som det hadde før. Eller forbli i ro, det vil si uten rotasjon. Så det gir oss mulighet til å generalisere eller utvide likevektsbegrepet til å omfatte både translasjon og rotasjonsbevegelse. Så hvis vi spør hva betingelser for å ha mekanisk likevekt for et stivt legeme da? Da har vi altså for det første Newtons første lov for translasjon, som sier at hvis summen av alle yttre krefter på legemet null, så vil legemet bevege seg med eller massesenteret til det legemet vil bevege seg med konstant hastighet. Det ikke nok til å fastslå at det legemet står helt i ro eller bare beveger seg rett fram med uendret hastighet. Vi må også inkludere Newtons første lov for rotasjon og i første omgang da, om fast akse, som sier at hvis det totale dreiemomentet
Det vil si summen av dreiemoment som virker på alle deler av systemet, er null. Da vil legemet rotere med uendret vinkelhastighet. Eventuelt blir stående i ro uten å rotere. Ja. Ja, hvis jeg har en fast akse og jeg har et stivt legeme, da er treghetsmomentet konstant. Det er riktig. Så det er hvis vi da snakker om statisk likevekt, så mener vi altså for det første at tyngdepunktet er i ro, og at legemet ikke roterer. Så vi kan godt ha oppfylt Newtons første lov for translasjon, men ikke oppfylt Newtons første lov for rotasjon. Samtidig, da har vi ikke lenger hva skal vi si, total mekanisk likevekt. Da har vi likevekt med hensyn på translasjon, men ikke med hensyn på rotasjon. Det kan også være omvendt. Det kan hende at vi har Newtons første lov for rotasjon oppfylt, uten at vi har Newtons første lov for translasjon oppfylt. Da har vi en likevekt med hensyn på rotasjon om en valgt akse, men ikke for, med hensyn på translasjon. Vi skal se på noen eksempler for å klargjøre det her, eller for å se hva det her betyr. Ja. Da vi er fremme ved noen eksempler her nå, så det passer egentlig best å ta etter pausen. Er det noen flere spørsmål om det her så langt? Så kurs, et sånt kurs som det her er jo fylt av en del ting med rammer rundt og ikke rammer rundt og sånn. De tingene her er relativt generelle og viktige og vil dukke opp i andre sammenhenger, også i andre kurs enn det her. Okay, da tror jeg vi tar et kvarters pause fra nå.